Hansen, holdt bak Hansen. Vi skal jo, vi har nettopp spist. Som dere kan se, har vi nettopp spist ferdig. Jeg drakk en chai latte. Den var veldig god. Nanna drikker en, har drukket en kaffe latte. Iskaffe, ja. Iskaffe. Med havremelk og vanilje. Med havremelk og vanilje. Dobbel shot. Dobbel espresso. Han der har spist brød og boller, og den gremlin der har spist en toast og drukket jus. Eple og bringebærjus. Wow! Så det det vi har gjort fram til nå. Og nå skal vi til leiligheten. Nei, ikke nå da. Nå skal vi til Outlet, og så skal vi hente nøkler klokka 5. Hey guys! Velkommen til min vlog, guys! Velkommen til min vlog, guys. I am vlogging. De der er fine. Ja. I know. Med en liten mangog ved siden her. Ja! En pose. To pose. Tre pose. Og Camilla kakene pose. Paul, jeg kan se hva jeg kjøpte. Først har vi denne. Skikkelig fine mikrofigur. Denne her, som også Nana kjøpte. Cute! Det er den mykeste greia du vil finne. Jeg kjøpte også den her, for jeg hadde en gratis manga på kortet mitt. Da ble det Full Metal Alchemist nummer 19, 20 og 21. Så har vi en popfigur, Deadpool, The Collection is Expanding. Og så har vi den her, se på den der. What the fuck is that? Og så hadde vi noen t-skjorter. T-skjorte nummer 1. Var ikke den søt? T-skjorte nummer 2. Var ikke den søt part 2? Så den siste. Wow! Det var det jeg kjøpte. Ok, nå er det nede. Aller først. Jeg kjøpte også det samme som jeg sitter på veska mi. Jeg kjøpte også litt sånn familieting da, så jeg, ikke alt er bare mitt, sånn som Frida sitter her. Hva? Nei! Så nummer 10 her, og så kjøpte jeg også det samme fabrika som Frida hadde. Hermegås. Jeg kjøpte et sånt brettspill, jeg kan vise. Det er fra familie, Sherlock Holmes. Brettspill, ja. Phil Famen. Quizspill. Pose nummer 2, denne figuren her, så Lego Orchid Botanical Edition. Lego, fint, familie. Det var hålen på den første butikken vi gikk gjennom. Vi ser om det blir noe mer i løpet av dagen. Nå er klokka 4, så vi skal hente nøkkelen på 5, så det er jo om vi rekker, jeg vet ikke. So I guess I will talk to you later. Ah, sola er ekkel. Nå står vi her på Sjosplass. Hva var det bra? Yay! Vi har ikke med paraply. Nå nærmer vi oss soon the apartment. Og så begynner det å regne, så det er gøy. Jeg har ikke med paraply, ikke heller. Kanskje de har lagt hjem paraply til oss i leiligheten. Det blir gøy! Ok, folkens. We are in the apartment! We are here. Seriøst, jeg føler det. Jeg har noen beautyfilter på, men det er ikke. Ok, starter vi. Her er døra. Nice. Inngangen. Så er det sånn du ser ut når du går inn. Bade, stua, kjøkken, Frida, Frida-rom, Nanna-rom og bod. Så vi kan først gå inn på mitt rom. Så denne er da, jeg vet ikke om dere kan se, definitivt mye større enn den jeg har nå. Så det blir gøy å fikse opp dette her. Raskt inn på den fine boden vår som vi har inne i leiligheten. Her skal vi få plass til alle energidrikkene våre. Til nå har vi på en måte ikke hatt noe sted å putte støvsugeren vår. Ok, let's continue with the tour. My room! Yay! Sitt rom. Så det er da litt mindre da. Men det er jo større enn den vi har. Så får vi badekar! Så får vi bad i badekar! Veldig fin grågrønn vask. Vaskemaskin som vi får. Har vi noen skaper her. Som vi kanskje maler litt på døra, men det går fint. Også en større vask. Dere skjønner, hvis dere flytter og bor for dere selv, så skjønner dere hvordan en stor vask på badet faktisk hjelper deg så mye mer. Så let's continue! Tua! Dette er our gem.
grunnen til at vi kjøpte, nei, leide leiligheten. Ta-da! The walls are pretty nice green color. Så mye større, med en peis. Og vi fikk også med en sånn søt tyk kommode, kjøkkenet. Ja. Nå har jeg faktisk plass til alle tallerkenene våre. Altså en sånn fin, svær vask. Altså dere forstår ikke hvor glade vi blir i veldig mediocre ting når vi er ute og flytter. Oh my god! Nå, oh my god, vasken er fin! Ah! Kjøleskapet, ganske standard. Vi har litt lyst til å se om vi kan endre på den. Ja, eller bare se hvilke farger det ligger under, for den synes den sånn, passer liksom ikke helt inn. Dette er da hit vi skal flytte. Det er så beautyfilter på! Hva er det? Du, hvordan får jeg skudde det? Beautyfilter, I am beautiful. Sånn, nå skudde vi av beautyfilter. Nå er det beautyfilter, nå er vi stygge. Boo! Dette er ikke greit! It was all a lie, all along. Pranked! Så ja, this is where we're going to live from now. We are going to make it the best apartment ever. Og det er veldig mye sånn bylyd da, fordi trikken går rett utenfor her. Men det går egentlig fint. Vil jeg heller ha personer som pisser utenfor vinduet mitt, eller vil jeg ha trikken? Vi har kommet til hver våre! Vi har partnet! Så dere har gjort noe ordentlig sånn intro på hva som går til å skje. Så vi skal flytte. Basically that's it. Gammel apartment, alt for liten, ikke så mye lys inn i leiligheten. Føler det litt ut som at vi bor på en måte i en sump. Så derfor tenkte vi, let's get out of here, let's move. Så det er det vi skal, flytte til Grünerløkka, which is my favorite place in hele Oslo. Så da er det ikke bare å starte pakkinga, som på en måte er kanskje det jeg har utsatt mest. Også fordi dette ble plutselig veldig spontant. Vi skulle egentlig flytte 1. august. Men så sa hun som vi leiret, å, dere kan få nøklene 6. juli. Så fikk vi nøklene 6. juli. Og det var for 2 dager siden. Som betyr at vi har ikke pakket ned noen ting. Men nå, the most magical thing. Nå kan jeg sitte på telefonen. Og i grunn så var det en pet peeve av meg før jeg filmet bare med telefonen min. At jeg på en måte ikke... Åh, jeg fikk en sånn be real notification. Kanskje jeg skal gjøre det nå. Bare hva faen er det du driver med? Jeg bare, don't worry about it, guys. Sa ut du. Blir det bra? Ser ut som jeg filmer meg selv. Nice. Ok, let's start! Dag 2 av flytte med Frida og Nana. Så i går fikk vi pakka ned kjøkkenet. Og egentlig mest av i småting rundt i stua. Så nå er det på en måte rommene våre og badet igjen. Og så har jeg lagt ut en del ting på Finn. Og jeg har fått solgt én ting, og det skal vi se. Det var det bordet som sto der. Samme med de stolene. Ser også de stolene, men ingen har sagt interesse for dem enda. Så nå står den bare egentlig på gangen. Og venter på at de skal ha brokket opp. Og vi har også, ja, selvfølgelig gangen og sånt igjen. Dette er da hvordan det ser ut nå. Men vi har gjort noe, I promise. But yes, see you later, alligator. Så dette er hvordan tilstanden av rommet mitt er. Så, ja... Det kan bli spennende å se hvordan jeg klarer i det hele tatt å få fiksa dette her. Så dette er tilstanden vi er i. Om jeg får klart alt dette her til i morgen, det vet jeg ikke. Men vi får vel se. Smile! Ok, jeg fikk det. Yay! We'll be right back.
vi har gått tomme for poser. We need to go buy more. Og vi er egentlig tomme. Dette er den siste pappesken vi har. Så vi må gå og kjøpe mer av det også. That can be fun. Let's go! We're going to move. Si hallo. Hvordan går det? Bra. Bra. Så det er siste natt i denne leiligheten. Alt er klart til å ha flyttet oss i morgen. Sagt men sikkert. Kom vi oss frem! Nå er jeg sliten. Greit sliten. Men det skal bli gøy. Fint å få en ny start. Ny leilighet. Så I guess. See you tomorrow. Fordi nå trenger jeg noe sånn.